Ja, og da venter vi bare på at helseminister Jonas Gahr Støre skal komme ut. Og der kommer han. Har du en kommentar på at OUS er et sykehus i stendig krise? For å skåre ned sitt budsjett med en halv milliard kroner? Ja, det har jeg. Du vil kanskje ikke tro det, men vi har lenge sett frem til å kunne føre en dialog med deg om dette. Det er vår alles utfordring. Mange frustreres over mangel på penger. Men det gjelder å ha viljen til å gjøre de riktige valgene. Jeg har vært på en læringsreise. Den har vært utfordrende, den har vært inspirerende. Derfra har jeg noen refleksjoner som jeg gjerne vil dele med deg. Spesielt er det ett scenario som opptar meg. Som du kanskje vet, har Oslo Universitetssykehus et budsjett på nærmere 20 milliarder kroner. Hvis du tar disse pengene og går på Vinmonopolet og kjøper musserende vin til 200 kroner flasken, og tar med deg disse flaskene og setter de ved siden av hverandre, begynner i Helse Midt ved St. Olav og setter de sørover, så vil du komme ned til byen N'Djamena i Tchad. Ned dit er det 8495 kilometer. Nå tenker du kanskje at jeg er en tullebok, men nei. Saken er den at hvis vi tar bort en halv milliard og tar resten av pengene, går på Vinmonopolet, kjøper musserende vin, drar til Trondheim og setter disse flaskene sørover, så vil vi allikevel komme ned til Tchad. Det er bare en kort biltur på et par timer før du er i N'Djamena. Ja! Ja, så vi, siden av alle disse praktfulle menneskene vi har i norsk helsevesen, tenk for hvilke ressurser vi har. Ja, og da sier vi takk til helseminister Jonas Gahr Støre. Dette gikk jo fint, Jonas. Men du, fortell meg en ting. Hvorfor ble du egentlig helseminister? Jens spurte meg, og jeg sa ja, og jeg stilte ingen krav. Jeg skjønte jo han ønsket seg en rødgrønn tryllestav. Og jeg kan stå oppreist midt inne i en storm. Som reder holder jeg stø kurs, og jeg er i superform. For jeg er jo naskar, og jeg er superstar. Fra å skape fred i Betlehem skal jeg nå bygge sykehjem. Jeg tror jeg kan si jeg har mye å gi vårt helsebyråkrati. Jeg førte krig mot Taliban, og det var jo suksess. Så dro jeg fra Afghanistan, jeg dro derfra med fred. Så kom jeg til noe verre, skulle redde OUS. Til det så trengte man en kar som kunne takle det med stress. Jeg og Bjørn Erik Stein får vårt Ella-Lamein. Og når floken først er løst, blir det jubelvalg i høst. Jobb dag og jobb natt, gjør litt ditt og litt datt. Jeg sier bare ta fatt. Ja, jeg er Jonas Gahr, er en pokker til kar. Du skal leve evig nå, det kan du stole på. I dresslommen min har jeg kreftmedisin. Kom se hva Støre gjør, kom se hva Støre tør. Jeg er i perlehumør.